Jeg elsker å være ute på natta, og spesielt i byen, når alle de andre sover. Da har jeg måsen hele byen for oss selv. Jeg er vel den tromsøværing som har vært mest ute på natta og tatt bilder. Det er noe med Tromsø på nattestid om sommeren. Cirka halv ett på natta så stanser Balsfjordvind. Tromsøsundet blir flatt, og bygningen og båtene speiler seg i havet. Det motivet blir jeg aldri lei. Det er nesten ingen biler på veien, og av og til så kan man være så heldig å se et kjærestepar gå hjem fra byen. Bada i et vanvittig fint lys. På natta så er det mye båttrafikk i sundet. Og det er store og små båter som aller helst går nordover på natta mot sola. Nei, dette slår nordlys i støvlene. Spør du meg.